con wow. Nå er jeg shiny. Herlighet. God morgen, alle sammen. God morgen, alle sammen. 15. desember. Herregud, dette har gått så sykt fort. Tenk til at vi bare er 9 dager igjen av vlogmas. Vi får se hvor lenge jeg gidder det her. Kanskje jeg tar det over nyttår. Altså, det gidder jeg ikke å snakke om akkurat nå. Men kanskje. You never know. Skal jeg først og fremst skru på litt lys. Klokken er 9. Og jeg har akkurat kommet inn etter en tur med Bobo. Morgentur. Og det er så stygt vær. Det regner. Og Bobo er ikke vanntett. Så hun tåler ikke regn. Hun går så sykt dårlig i regn. Og det er ikke morsomt. Hvis noen av dere har en hund som var redd for regn. Og som ikke er nå lenger. Kan du si ifra hvordan dere fikk fiksa det, for det er så irriterende. Nå holder jeg på å redigere, jeg vet du. Som jeg gjør hver morgen. Og imens ting lastes ned og lastes inn og vi gjort hva er plass og alt det der, så må jeg fortsette med den siste julegaven som jeg hekler. Som er til min mor, som dere ikke kan se. Jeg kan vise dere fargen. Mamma og pappa, hvis dere sitter og ser på. Mamma holder det for øynene. Jeg kommer ikke til å si hvilken farge det er, men holder det for øynene i hvert fall. Pappa, så kan du si fra når mamma kan se igjen da, vet du. Dette er fargen. Hold det for øynene, mamma. Dette er fargen. Altså. Nå kan du åpne øynene igjen, mamma. Så hvis dere vet at, nei, så hvis dere ser at jeg må sensurere litt, så er det på grunn av det. Og jeg må bare si at det prosjektet her har vært helt grusomt. Hva er heklepinnen mine? Vanlige ting dere hører fra meg. Bobo, du får ikke lov til å ødelegge den. Hvor er den? Men i helsiken, hvor er den da? Her er den vel? Nei, det er ikke den. Den dramatiske episoden hvor heklepinnen til Cornelia var borte. Den er jo her! Oh my god. Den er her. Og grunnen til at jeg liker denne så godt, alle mine heklevenner, er at dette er jo en klassisk, dette er jo en 3,5 mm. Den er veldig, veldig liten. Og hvis du hekler med en 3,5 mm, så er det litt vanskelig, fordi som sagt, den er veldig, veldig tynn. Og sitter ikke så bra i hånda, men denne her har et håndtak av silikon. Veldig behagelig, og du får ikke vondt i fingrene. Du vet hva det er tid for nå, Bobo? Du skal få kalenderen din. Min sure leppa, har du sovet? Hva har du gjort med den sokken? Trøtt valp er det beste i verden. Liten trøtt valp. Kalendertid. I dag er det altså den 15. Denne her. Kom da, Bobo. Kom hit. Yay. Strikk. Hvorfor er du ikke i fokus? Der er du. Det ble pølser i dag også. Jeg tror ikke det gjør noe på Bobo. Det har vært så koselig å ha en kalender til Bobo i år. Vi hadde jo ikke det i fjor. Nei, gå ned. Gå ned. Se her. Men kom inn. Kom inn. Bobo, sitt. Vær så god. Og vær så god. Du rett. Vær så god. Og ligg. Vær så god. Og snur rundt igjen. Vær så god. Som jeg sa i sted, desember går så sykt fort at vi er halvveis allerede, liksom. Det var et lite tog.
Som sagt så har jeg litt ting å gjøre i dag. Jeg er nødt til å dra på Sandvika. Tror jeg det blir til. Jeg skal handle inn de siste julegavene. Nå må jeg faktisk. For jeg fant ikke noe i går som jeg synes passet. Så jeg får dra på Sandvika og kjøpe. Så forhåpentligvis ble jeg ferdig med det i dag. Så skal jeg hente noe for en annen. Nå har du vel kjempelyst på mat, Bobo. Vær så god. Tenk på alle de stakkars hundene i Afrika, Bobo. Hæ? Her er du. Du må spise mer, du er så tynn, så tynn. Jeg har brukt seriøst halve dagen til å redigere ferdig videoen og sitte og hekle og prøve. Halve dagen er litt å ta i, klokken er vel, klokken er ett. Men å sitte og hekle og hekle og hekle og prøve å bli ferdig. Jeg blir aldri ferdig med denne gaven, og det gjør meg så frustrert. Men jeg tror jeg skal greie å bli ferdig enten i dag eller i morgen. Det har jeg sagt så mange ganger, men jeg føler at jeg alltid har noe mer å gjøre. Men så fikk jeg denne på døra. Det er en julegave fra Splay, som var så hyggelig. Så nå tenkte jeg å se hva som er inni den. Er det lov? Hallo? Er det lov i det hele tatt? Jeg vet ikke, men jeg kommer til å gjøre det. Jeg er en voksen person. Jeg tar egne valg. Nå har jeg bare satt heklegreiene på en liten pause, for jeg vet at det er ikke spesielt hyggelig eller morsomt eller underholdende å høre om meg hekle når man ikke engang kan se det. For jeg kan jo ikke vise den, for det er jo en julegave. Så derfor så skal jeg stoppe med det for i dag. Og så skal jeg fikse meg snart, og så skal jeg begynne å få gjort de tingene, de andre tingene som jeg må få gjort i dag. Julekort! Så hyggelig. Det her var så utrolig hyggelig å få i dag. Altså, jeg føler at håret mitt blir fett så fort. Let's go. Altså, se på boksen. Det er så trist å være ute. Så hyggelig. Tusen takk. Skal vi se hva som er inni? Oh my god! What? Altså, se alt som er inni her. Ok, I'm shook to the core. For det første, disse chipsene som jeg har prøvd på min kanal, som for det første var gode, for det andre er så fine med glitter. Det er så morsomt. Bobo, gå ned. Dette er ikke til deg. I'm sorry. Oh my god! Sørlandschips med ribbesmak. Det er den smaken som jeg ikke har smakt enda. Vi har bare smakt med pinnekjøtt. Så denne skal jeg definitivt smake. Så gøy! Og masse, masse drikke! Først, hva er det her? Vi har fått fersken, koffeinfri. Oh my god, dette er min favorittboks. Jeg elsker Leopard. You guys know that. Noko! Det er favorittdrikken til Bjarte. Han kommer til å elske de. Oh my god. Dette er så perfekt. Bjarte kommer seriøst til å dø. Og enda en til sånn. Jeg har aldri smakt disse før. Og dette her er favorittvitaminvannet mitt. Jeg elsker disse. Disse pleier jeg alltid å kjøpe i Sverige. Fordi det er billigere i Sverige. Men det er jo ikke lov å dra dit nå. Så perfekt. Og så har vi fått. Oh my god. Sørlandschips melkesjokolade. Med havsalt og mais. Det høres ut som jeg fake, men det er en seriøst så gøy julegave. What the hell? Banana core, barbells. Disse er jo dødsgode, you all know. Jeg gleder meg til å begynne å trene igjen. Og så... Det var så irriterende, men det er faktisk det jeg føler. Yes! Man kan aldri få noen koster. Amalie sine koster er de beste. I'm not even afraid to say it. Vent litt da. Vent litt da. Så, jeg vet at jeg kommer til å bruke disse, så jeg skal bare... For det første, jeg har disse fra før, og jeg elsker de. Og det er ikke alltid at jeg orker å
vaske børstene mine, så derfor er det perfekt at jeg har fått et par til. Og jeg bruker disse boksene til å ha andre sminkekoster i også, så det er perfekt! Jeg elsker kostene til Amalie. Oh my god, det er så mye mer! What the hell, det her er alt for mye! For fader! Tusen takk! Jeg har fått en pose. Ansiktsmasker. Yes. You guys know. You guys know. Jeg får to av disse. Er det kapsler? Sånne her husker jeg vi solgte på Rituals. Og de er så digge. Det er sånne kapsler. Disse står for... 7-day cure. Altså, disse her har fått så mange gode tilbakemeldinger. Gleder meg til å prøve. Oi, den holdt på dette ut. Da har den knust. Oh my god, så fin. Hva er det her? Filler. Anti-wrinkle. I gotta love that. Serum. Oh, serum er det beste du kan gi i julegave. Ærlig. Herregud. Og så har jeg fått enda pose. Kameraet mitt bare går ufokus fordi at den skjønner ingenting. Se på alt det her! Hvor får jeg alt det her? Herregud! Herregud! Oh my god! Oh my god! Det her er favorittparfumen min! Thank you! Den parfumen her har jeg seriøst tenkt på at den skal jeg... I'm gonna splurge myself this Christmas og kjøpe den. Åh! Jeg elsker den parfumen her, og dere vet, altså... Akkurat, det er akkurat den jeg elsker. Viva La Juicy, det er den beste parfumen i verden. Jeg kødder ikke. Jeg kødder ikke. Åh! This makes me so happy! Hva synes du? Og her, Hydra Gel Mask. Gel Mask er de beste. Jeg tar alt ut av boksen. Oh my god! Altså, skincare er så morsomt å få. Instant Glow Primer. Dette er alt for mye. Tusen takk, Splay. Du fikk den her. Hva er dette? Hydrating Rescue. Altså, det merket jeg har aldri hørt om. Lumene. Tusen takk, jeg gleder meg sånn til å teste. Ole Henriksen! Wow! Og det her er den sensitiv. Scrub. Jeg har ingen scrub. Jeg trenger en scrub. Altså, Ole Henriksen. It's the bomb. It's the bomb. Å nei, jeg vil ikke at det skal slutte. Oil cocktail. Vitamin. Hva er dette? Normal dry skin. Hva er dette? Når skal jeg bruke denne? Jeg må finne ut når jeg skal bruke denne. Pakken er så fin. Se på den! Oh my god. Den gidder ikke å zoome inn på den. Zoom inn, faktisk. Direction. Shake before use. Apply to face and neck after cleansing for best results. Den her vil jeg teste i dag. Follow with your favorite La Mer moisturizer. Den har jeg! Er ikke dette moisturizer? Beautiful color lip liner for Elisabeth Arden. Dette var så koselig! Oh my god, that's a beautiful color. Det er den eneste fargen jeg bruker på leppene. Oh my god, den er perfekt. Vær forsiktig. Og siste tingen jeg har fått er
Elizabeth Arden, lip color. Herregud. Er det et sett? You best believe. You best believe. Se på den fargen. Wow! Wow! Altså, se på alt det her! What the f***? What the hell? Jeg fortjener ikke det her! Tusen takk, Splay! Tusen takk! Jeg måtte bare skrive til Emilia at dette er alt for mye. Jeg skal teste ribbechipsen. Vet du hva, Bobo? Du er så irriterende i dag. Gå ned. Jeg synes ikke det smaker ribbe, men de var veldig gode. Dette gjorde dagen min. Jeg har hatt en så dårlig start på dagen. Og det å få liksom sånne ting som det her er seriøst. Det er så hyggelig. Det er liksom de tingene jeg setter mest pris på. Og så den her skal jeg også drikke i dag. I ain't scared. Det er alt for mye. Herregud. Herregud, for et deprimerende desembervær. Altså, jeg ser på dette. Det er helt sjukt hvor mye det regner. Men for det første, jeg har så mye å gjøre i dag. Jeg skal fikse julegaver og litt sånt nå, litt som jeg snakket om tidligere. Men så har jeg så sykt vondt i magen. Jeg har blitt litt sånn kvalm frem og tilbake igjen, sånn som jeg var i går. Og jeg vet ikke helt hvorfor. Jeg har ikke greid å spise den da i dag. Men det går fint. Det går bra. Så let's go. Altså, nå er vi inne på badet, og jeg er så trøtt at jeg holder på å sovne, men så har jeg nesten ikke noe footage til i dag. Så jeg er nødt til å gjøre et eller annet, og da tenkte jeg, jeg har så mye sminke og hudpleiegreier som er så uorganisert. Så tenkte jeg nå, før jeg legger meg, at jeg skal organisere disse tingene. Og det betyr da å legge de i riktig haug. Det er det første jeg skal gjøre. Og sortere de ulike steder, der hvor de skal være. Legge de i hauger. Og så velge hva som skal i hvilken hylle, og hva som skal i hvilken mappe. Og om jeg skal kaste noe, som har gått ut på dato selvfølgelig. Jeg skal også tørke støv. Jeg skal vaske det som må vaskes. La oss sette i gang. Det jeg tenker at jeg skal gjøre nå, er at jeg bare starter med mappene. Så bare prøver å finne et eller annet system. Jeg vet ikke hvordan jeg skal organisere den da, men det finner vi ut etter hvert. Pluten har jeg her. Den kan nå kastes. Kastes. Beholde. Jeg tror vi bare starter med enkelt kast og behold. Gigi Hadid sitt sminkepalett. Med Maybelline New York. Husker dere det? Jeg tror til og med jeg hadde en review av den her på kanalen min. Den har jeg ikke brukt siden. Dette Isadora-palettet fikk jeg av min mor. Det husker jeg. Dette var øyenbrynspenslene som jeg alltid brukte på bryna mine før. Fra henne som hører, så kjøpte jeg 30 kroner. Og jeg sluttet å bruke de i fjor. Så se så mye jeg sparte på de. Og disse concealerne fra Hennes & Mauritz brukte jeg alltid til å shape bryna mine før.
Da er vi gjennom de fire mappene, så nå er det bare denne trallen. Treetasjestrallen fra IKEA igjen. For det første, det øverste laget her må jo bare vaskes, alt sammen. Dette er faktisk en tom parfyme, men det er parfymen som Bjarte brukte før, som er 212 VIP. Og selv om det er klemt å si, så liksom minner det om... Sånn som å lukte når vi begynte å se hverandre. Så den vil jeg ikke kaste. Her kan jeg også kaste nå, fordi jeg fikk jo en ny Juicy Couture parfyme. Jeg kan også kaste denne, altså jeg sparer de parfymene til det er noe som helst igjen, fordi jeg elsker den lukten så godt. Og nå har jeg en ny. Sånn, da tror jeg vi bare spyrer bordet. Så fortsetter vi neste. Da snur vi litt til på bordet. Så har vi den siste lille delen her som er til 3D. La oss ikke snakke om denne. Altså, jeg dør. Så da har jeg egentlig lyst til å starte nederst. For der har jeg liksom klarest syn på hva jeg vil. Så da tar jeg bare alt dette, og så legger jeg etter størrelse. Og så tror jeg også jeg velger å ha hårrullene mine der, så da bare setter jeg de sammen etter farge. Og det tror jeg egentlig er greit for den nederste skuffen. Nå skal vi over til nummer to. Og der har jeg mest lyst, som sagt, til å ha skrubber og ansiktsmasker. Og så velger jeg også å ha med ting som jeg ikke bruker så mye, som kremer som jeg ikke er så stor fan av, sånne ting. Jeg liker også å sortere de etter hvordan, altså hvordan de ser ut da. Jeg bryr meg ikke om det er lett å finne frem, jeg bryr meg bare om at det ser bra ut der hvor det står, så jeg skal gå litt på høyde. Så velger jeg å ta sminken som jeg ikke bruker så ofte, og legge inn den her, som jeg håpet på skulle være den eneste jeg trengte. Og det ser ut som at det er. Alle de øyenskyggene i den ene avdelingen. Så da er det toppen, så da begynner jeg nå bare å ta serumene på samme sted. Så, parfymer. Moisturizer. Og disse to skal der hvor jeg legger sminka som jeg bruker hver dag, for disse har jeg lyst til å bruke mer. Så dette er bare ting som jeg ikke bruker hele tiden, så disse skal med ting som jeg bruker hele tiden. Så jeg får brukt de litt oftere. Da er det egentlig ferdig. Dette er alt som jeg har kastet av produkter som har gått ut på dato, eller som jeg ikke bruker lenger, så jeg anbefaler alle sammen. Gå gjennom alt av hudpleierrutine og kast det som har gått ut på dato, fordi det er mer enn dere tror. Dette er sånn som det ble til slutt. Sånn her ble det i hvert fall, og jeg er så fornøyd. Det var utrolig deilig å få gjort. Det som skjedde nå er det som vanligvis skjer når jeg bestemmer meg for å rydde en liten del, eller sortere en liten del. Og det er at det holder fader i meg ikke å bare gjøre det. For jeg blir veldig, altså jeg bruker det
til underholdning, fordi at jeg vet at flere synes det er underholdende å se på, og bli inspirert til å ha et organisert liv, og så videre, og så videre. Men jeg blir helt utslitt, fordi at det er ikke noe jeg tenker at det her blir hyggelig, og det her skal jeg kose meg med. Det er at jeg tenker at jeg må, og at det er som om det klør i hele kroppen hvis jeg ikke gjør det. Og når jeg begynner med en ting, sånn som det, og ser hvor mye det er som jeg har kastet, og ser hvor mye støv det har vært på ting, så får jeg helt panikk og begynner også å rydde og vaske hele leiligheten. Så når jeg vasker gulvet, og jeg tørker støv på samme område, igjen og igjen og igjen og igjen. Jeg skal ikke tørke over det gulvet 7 ganger nå, og jeg er så sliten. Og det er så slitsomt å tenke sånn her. Dere kan le av det. Jeg blir ikke lei meg på noen som helst måte. Jeg liker å bruke mine tvangstanker og altså mine det jeg sliter med til noe fint og til noe som underholder dere. Så det går helt fint, men jeg bare blir så utmattet etter en sånn periode der jeg bare, oh shit, jeg må rydde alt. Det er så slitsomt. Sånn som nå. Så ser dere her at jeg har ryddet og vasket og tørket og alt 100 ganger. Så det er, ja. Så nå skal jeg i hvert fall gå og legge meg. Tusen takk for nok en dag. Tusen takk for at du er du. Dagens luke kommer nå. Og i denne luken så er spørsmålet altså, hvem er det som deler ut julegaver på julaften hos deg? Har dere en spesifikk person som deler ut julegaver? Eller bytter du på? Og er det sånn at dere åpner alle gavene på likt? Eller åpner dere flere personer på likt? Eller tar dere en og en? Hvis jeg hadde vært i et hjem der hvor alle sammen hadde åpnet på likt, hadde jeg fått panikk. Fordi at jeg mener at alle pakkene skal gå kjempesakte. Det skal være en og en som får, synes at det er hyggelig, åpner, ser på, finner ut hva det er, kanskje åpner pakken, og at vi alle sammen har full fokus på den personen, så bytter vi over til neste. Og hos oss er det vanligvis mamma som deler ut pakker. Så jeg gleder meg masse til å høre hvordan er det hos dere. Tusen takk for at du så på i dag. Det begynner å nærme seg jul. Jeg gleder meg. Og desember har gått fort. Herregud. I love you. Ses i morgen. Bye.